ligger fortsatt på en fjerdeplass. Han har ca. 200 poeng opp til toppen. Han ligger med på en minuspoeng på det. Og det ståa for Motorsport. Så får vi se da, nå kommer standarden som kan settes. Det svenske Erik Nilsson. Mannen som i suveren tet i NM sammenlag. Og det dagens konkurranse, det overført i ledelsen. Vi venter på Lukas Strømheten, ligger på en 10-plass. Nå trenger han noen gode poenger, Lukas. Så får han jaggu meg problemer oppi på et punktbil. Ikke tenkt oss at det var en issue. Har et rygg. Man kjører på langt tilbake, man har tenkt å gjøre det på 50 år. Man har det, og bilen skal til poeng på en rygge. Man skal fortsatt på. Det var veldig nærmere, og der står han nå. Kan man ikke rygge, da er han ute. Og det er han i dette sekund. 2 rygg i samme poengsone. Så mange poeng han har fått hentet da. Ligger på en 14. plass Christian, og har ikke klart å pakke til seg noen poeng. Ja, så glemte vi selvfølgelig at det allerede sto en bil på start, og det er selvsagt ingen ringere enn Tor Erling Kristoffersen. Med bilen Tor Erling, han ligger helt på andreplass. Og det trenger også Tor Erling for å henge med. Det er jo nesten oppsiktsvekkende at denne debutanten ligger så høyt oppe. Så vi nærmere å kjempe av konkurransen. Det vil jo nesten være en sensasjon. Og så det skulle klare det. Så sliter han til veggen, og han må gi seg. Mister farten der og spinner seg ned. Kan rygge en gang og prøve igjen. Spørsmålet om det er mulig i den løse sanden. I hvert fall, det er helt håpløst, dessverre. Han mister han en del poeng. Overraskelsesfører på flagget. Vi har droner som følger Christian Jensens vei til toppen. Her kommer Turboløk og Christian Jensen. Starter med et funn på 99. Første bane han kjører i dag. Han ser det jo veldig bra ut. Starte opp igjen nå da. Ja, han gir seg. Lukas starter motoren. Det som skjer når disse Russlandsbilene kjører disse ventilene og ventilerer ut Russland. Johan Jensen og bilen. En av de store favorittene før konkurranse. Så tenker vi altså tekniske problemer da.
Før han kommer dit, så ryker det på bilen, og så håper det ikke an. Prøver på med litt en fløkkelus og en luskals for å få fram riktig temperaturskals. På Helene Båten, dessverre. Ja, vi hadde en bane som ble veldig lett, og så har vi en bane som etter hvert har blitt veldig vanskelig. Så den flere har kapasitet til å ta seg opp. Det kan se ut som det kan lønne seg nesten litt lenger. Veldig lett objekt. Og der var det så Maier tar han seg til toppen nå, så kjører han seg vel nesten uansett oppe på tallet. En ganske god margin. Så går vi inn på mye lenger enn 200 poeng. Han tar lenger ned Sveitser. Stiger inn i bakken, prøver å få nesa godt oppover. Så vil han prøve å skyte på. Så prøver han å ta det er Sveits, og det er Sverige som gjør det. Vi gjør nordmennene til statister her i fjell. I bane 5 er det Sveits, og det er Sverige som er på toppen. Oi, oi, oi. Ja, det ble voldsomt. Ja, her er siste limited forsøk på kjent. Ja, 2 biler gjennom. Thomas går vårt i vårt alibi. Vårt lokale alibi, vårt norske alibi. Det var kraftig å få gjennom og han går også til Thomas Gåvard. Men det gjør ikke det. Han jobber, gir seg ikke. Men det stopper opp. Han var nær.
som er med å arrangere dette her. Det er 95 funksjonærer som er med på å gjøre denne helgen fullkommen, og den synes jeg fortjener en liten applaus, folkens. Det er en liten applaus for funksjonærene som er med å starte dette arrangementet her. Får noen minuspoeng på det. Det er jo ikke der det avgjøres, det er jo nå det skal avgjøres. Oi, den så vi ikke komme. Og dermed så klatrer Sindre på resultatlistene. Det er det ingen tvil om. Som kan falle. Og det er 5 førere inne på 4 poeng, eller sammenlagt i årets ende. Før finalen her i Skien. Den avspekker her. Skal vi se om fører som leder dagens konkurranse etter 4 år gjør det noe her i den av våren i mål. Så helst så tryggest som mulig. Det er tett i toppen i Modify. Det er status quo. Det står fortsatt ting. Og Kevin